það er allt planlagt. Hvað það með nekka? Hvað það sem hendur þá í allt fyrir og það kákabæri af? Það virka kaotist og maður sé til spurningin sinni, það allt planlagt? Og sværi ja. Herren, han atlaði það svo í ræði sunum og í ræði vilja suns, som það eitir í orgots, svo atlaði það svo, svo planlaði það svo. Ja, men ég forstand ekki það, að það her skilji ekki. Nei, men þetta tói að rá hans er að hittóta som man ofenberar í sínu sunum. Það það svo underfullt. Sjælja tæma så ser såna detaljer. Ah, ja, men det er en planer og jæsken, det er en atlan og jæsken her. Og med den andre, og i hans tankene, så kunne vi færa, og det var lyst vidt i det, at jeg får sette hålet, for mer sjalla får jeg sette hålet et evne som etter tabernakle. Og det tog jeg at det ganske tredje var arrojane, at jeg sjalver var ordentlig inni på, ja? Inn i på tabernaklen. Du vet, til minnes det, til minnes så langt, jeg er ganske 20 år, det skal nu skje. Ta vår ut inn i på tabernaklen, hva det tabernaklen? Og man undrer seg, og da man leser i Bibelen, da Bibelen hun bestemte jo av Gamle Testamentet og Nye Testamentet, og så undrer man seg, ja, herre, hva det som har tolkning? Hva det som viktig? Og en leietraver til hvert som har tøtning, det hvert det som fyller en egg. Ja? Og før man å telje etter disse imiske evnene i åregods, så kommer man og reker et punkt som heter tabernakle i øyemarskene. Det fyller fra det begynner i smaven og fra Æremåsbog her 34 og ta i Herren Geminir i talvenen. Ja, og her er det noen tredje, og det tok ikke på igjen, det enda så er snitt av nakken. Og så inn herfra og inn i tredje Mosebok, detaljer, alle tredje Mosebok, inn i fjorde Mosebok, og forstår du at jeg kan alt det som jeg skriver, enda da jeg så begynner å endertekke i femte Mosebok, så er det alt det her. Så kommer vi vågjere inn, og så er det så enda man sa det i templen og her i midlen kommer jo tabernaklet til David i her i midlen. Men jeg skal ikke finne egentlig halte opp til begynnelsen. Og så kan man se etter avhåverdens spørning. Dette ikke bare jøda damer? Dette ikke bare så som at det fjerde og omkring enda jeg vet det måtte i det gamle fjerde alt det våre lukte på det alt gamle som heter det går til skrevet. Ja? Hallå, det er Guds år tid. Guds år som talar. Men spørningen ja, men hva skal vi bruke tabernaklet til? Vi som nytestamentlig Jesus tryggvande. Hva skal vi bruke tabernaklet til? Og det interessant, da. Det alt relevante spørninger, da. Kjærtsen er tann, at da vi begynner å lese Nye Testament, da spørs ikke alt. Om heire bare spørs ikke, da fyller rettelig en egg. Kjærlig av Hebreer er bra. Her, Mian og Hebreer er bra, og tar han fel inn i kjøkkenen. Ha? Og altså, kapittel 2, kapittel 8, kapittel 9. Og detaljene er som, da er så rekser han opp i sitt tingene om tabernaklen. Så stand i i det, god hjelp med å anmelde, hva skal det skje? Det er fyller så negv. Men hver legend han, det er så lydt til om det. Det er alt for lydt til om det, halvdige kjolder. At man må begynne angsten. Så man må begynne å skjæve noe som santen på seg av, og kanskje begynne ved å sutte. Hva er minster? Rågods. Hva er det han atle? Og ja, så kan man så sätta och man ska se vad det sätta vi ska tänka att sjåda tog jag linje kvar är vi ska när det heter tabernakel börjar så att skapan är eller skapan och ändå skapan så som fattle och för vi vill ju så att Adam och Eva och allt det här så
Zoet je met Noah of Logan her, altijd als som henter, zoet je met Babelstarne, zo Abraham, Isaac en Jacob, Jozef, zoon Jacob, Jozef ging naar Egypteland, en her endde dat we het hebben dat trafkaaien, zoet je met Moses. Her, nu er we de tweeënlinie, ja? Maar kalt dat voor Moses her, tabernakel. Han ver het kalt, het leie Guds volk, ut ur trælehusen. Og trælehuset, det her trælkanarhuset som, så kan man spørre, ja, men altså, det her alt søva. Hva skal jeg? Det alt mynd til okken. Det alt mynd til okkara, vi som det stender om, som hennes syste der gammel til, at alt det som vi leser her i gamle testamentet, det en avmynd til en skutje til okken. Det mynd. Ja, men trælehus, vi har ikke træle alt i vargen i, hva skal jeg? Inn i ui. Synden som tralkar okkur nýr. Ja, her stendur ein fara og puskar okkur til og sér, nú skal du gera hettar, nú skal du gera hitt. Og så er sånn puskar synden okkur rundt. Men så kommer det på fra herran. Sett folk mot ufratse. Halleluja! Ja, let my people go. Du kjenner det sånn, ja? Det ikke Moses vi som kallar noen. Og lampe. Vi tar tåsa sånn ekka om lampe i det. Lampsens blå. Hver ble Israels folk frelst? Og i Egyptaland. Og i Trælehus nå. Eller ja. Og så sier du, ja men altså, det blir ikke frelst her. Det var ikke målet. Jeg vil være nei. Men frelsen, hun er et begynner. Punkt. Og det tar vi tås om, ta jeg ble frelstor. Ta meina vid vi, det var ta og jeg tok første stier. Det var første fet, og ønsken fet kan begynne uten første fet. Det blir slett ikke tid. Og det første fetet må være rett. Det må være i rettan, hva skal du si, rettning til handla vidt og skalt. Og til det som så underfullt, da vi tar som er så underfullt i frelsene som vi har opplevet, så mener vi første stiget, og vi er så rævlig glede for første stiget. Men vi må ikke glemme det til bruker året bære første stiget, til det være et neste stig, og et tredje stig, og et fjorde stig. Ja? Men legg dent av det her første stiget må til, og det sørger vi at det her minster. Og det er sånne typer, det er sånne lyknelser, det er sånne som man ser i gamle sementet. Her Herren viser okken, som min søster der i gamle tid. Hva det som han rønte at sige? Hva det ra hans her? Hva det som vilje hans her? Og det dult. Det langt. Ja? Langt er mal vilje syns. Og han tar seg ved okken, og Paulus sier det så leisende, vi vil jo være råkna i som hushaldere iver løndermal om Guds. Ja? Og ja, men Guds sier man over hushaldere, jo hun gir rakta føje til rakta tøy. Ikke bare øyser ut og sier til farbare okker. Nei, en gåver hushaldere. Det er det vi gjerne vil være. Og ta Jesus fære fram til herren og sier, hva skal du ta som? Tabernakle. Ja, men ok, det er funnet så fære vi til tabernakle. Og så kommer plutselig alt mølet opp. I samband med det. Og Israels folk ble frelst i Egyptalandet. Her ble blåe smurt av Dora Steven. Så byrjanen åsvitalig lansens blå. Takk og lov. Og de ble bjerga i her undan dessa hensene. Og så ble de lagt ut i kjenne kjennende søvn under frits blåene og alt det her. Som enda vi til at det faktisk blir rikende ut. Stekke av et det, hun sier bare. Han må skrive meg da. Ta en sånne, frumbarn sånne hans her. Dør, og til ta, og jeg heter hele hansens blå, lys, morsta, dore stedene der. Og han dekka i udiver, og dess angelen pass over. Passed over. Og til det, det tog jo angelen man kallte hosene for det. Pass over. Det dess angelen som fer forbo. Det det han, Pesach. Som det navnet det her det kommer fra. Og samme kvalt, så fører jeg der ut, Gjerton lenderne her, og de åter de her lampe, så kom inn på sånne detaljer. Jeg begynner med å si, ja, jeg har jo problem. Evnen er så størst,
hver skal man byrja, hver skal man enda? Jo, I atla I det at gjera et yfirlit, byrjandi yfirlit, og allar helst, hvis vi får ut til det, at komme inn på byrjanina av hessin her inngangene til dette tabernaklet. Her detaljer og Og det faktisk her vi der, skulle vi færa og skulle vi færa, ja. Vi kunde teacha Hebrea brev, nudj. Skulle vi færa lese Hebrea brev, nudj. Og det tog at, til bare for å fortelle relevansen for jokkene, det altså ikke bare jødadomer som vi snakker om, men Jo så det kan man säga hebreerna brev att det ligger I namnet nog att det skrivet hebreerna är judarna va men vi tror det relevant som är oj till nu pakten. Amen. Ha? Amen. Och kvärt är det här ju till är kvärt som Jesus in I det. Kvärt så jag vid Jesus. Oj tabernakel. Det här som är tydning. Och så skulle vi föra börja vi tror det skulle vara Og nu fer jeg at gjøre noe løy. Og jeg skal, hvis jeg har tørr på forklaringen av Atana, så skal jeg gjøre det Atana. Jeg fer jeg lese ur Victor, men jeg fer jeg blanda King James og Pui. Og til jeg tog at ur Victor, da bruker han en omsetting som det her nødgjør omsettingen der. Det en blanding av Alexanderskunn. Versionen og Vulgata og så året, vi kommer tog jeg færre inne på det. Men her vil jeg tenke brukt mellom andre hvert tog, altså, til å grammatisk tog, altså nu tog, etter ta tog, og vi vil brukt. Så Victor, her så gjør det øyne, og I nu tog. Hebrea brevet, kapittel 9, fra øyne 8. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal si, Hvordan skal jeg gjøre, da jeg skriver det nye her, så har jeg skrivet det kursiv her jeg har sett King James version, King James versionen inn. Ok, så vi bare prøve å lese, og til som jeg har hovedet at lukket som notere I kanten at her dere som må granske sin nære. Det her stender så løs her, nå så gjør vi et tabernaklet her. Her stender fra ørdi 8, Hebrea brev 28, vi her som peker hele anden og at veveren inn og hitt aller heiligaste vær ikke åpenberaur enn, så lenge som hitt første tabernakle enn stå, tog ta vær, mitt land øyelig viktig til her, jeg får lese det før, men jeg undrer meg, men det uimna, det ikke om det vær, det det gamle som hent. Og tog det viktig at det stender vær og ikke her, da. Rett av de som ho. Inntil togene og nå og samsvarende tog vi båret frem begge gaver og offer, som tog ikke samviskene vi utgjørende, kom da gjøre at han fullkomne og ut inntil godstjenene sønne. Men som bært stod vi mæti og drekke og imenskontrollen, holdslige fyrkjøpene avlagt der, inntil togene kom at få alt og rattliga. Men Kristus kom som hövdspräster för hinom kommande gången. Vi einon miklare och mera fullkomnon tabernakla. Nu citerar jag att det är mitt andra yrkeskämsreisen, ja. Som icke gjort vid hånden till er som icke är av hessens skapningen. Och han får icke vid blå av bocken och kolven, men vi sönnen äckna blå. Eina fär för I allar. Inn og vann vi endeløsning fyri okkom. Det så satt som blå bukko og tarva og øskana kvuju og vi vera slett og henni óræna og halgar til útvortis rænleika. Hvossu mengan mær skal tog ikkje blå Kristus her? Han sara som vi vi hinun vi anda bær sér sjálvan luta leysan fyrir gode rensa samvisku tykkara fra degum verskun til að tjana hinun livande god. Du han ta middelen med oss för nutjan sortmal. Så hinne kalla och skulle få hin ärviar lovar så kunde läsa vad gör ja. Hade här för nutjan testament in och flyter och en åter gamla testamentet och samband vi från sökna om tabernaklet
og greier frá linkar saman hver auðta som det gjør du her og kan det som etter, for vi på enk ut, ja? Går vi for å prøve å vite helt kjøtt hver og hver tabernakel i evnek. Ok? Rundt an om her er det forreng Nekka bare sånn at det er utenfor forrenget og nekka bare innenfor Hette ikke selv halvdommer. Forrenge ikke selv halvdommer. Han herren. Du innenfor, nå tenker jeg det nok større spørsmål, så det ikke sånn at han var det vel, da. For jeg kommer inn, så kommer han inn og i forgæren. Hette forgæren som hette her løret rundt han om, av marsker. Og her var apostol til her, her slapp han inn. Man slapp inn i halvdommen, eller inn i, om man så kan si, i forgæren. Og jeg har alltid legget dent av et ting her selv, og det det første møblemantje, som danskene blir kallet det videre, og det nemlig kåper alt der. Så det her, det det første som man møtt her i hånden også. Jeg får jeg gjøre sånn her ordentlig året, og jeg sier bare ting. Vi burde teache, som det her i 3 Mosebok, 4 Mosebok, og alle mulige stedene, og forklare om hva dette for ting. Men hvis ni bara hesfer och hesar version, det bara trycka mer, att det är så lätt som vi säger. Att ta du kommer in, så är det första som du möter att kåpar. Att kåpar du kåpar? Nu för jag inte gör det som jag gör, och jag lägger av. Jag färdig att lägga en tryckning i. Kan märka det här. Och jag vet att man äger att göra det här. Att först tänker man tekniken, akkurat hur det ser ut. Så får man allt annat och säger, kan man det betyda? Nu får jag blanda tingen samman. Og sier jeg, hva er mest til kåper? Ja? Kåperarmeren, da du leser i Johannes 3, bare et åring, vers 16, det var 14, cirka. Eins og Moses litt opp kåperarmeren. Det sånn her, mynden av sånn domen, og det det grenja, og det det hettar, og vitt og forbrottse på den måten. Og her kommer en mynd av sånn her, hese sintene, hese armen som kåpare omboar hendan domen. Og han sier her, at om du bare hygger oppå hendan ormen. Og hvor så hendan ormen? Det Jesus. Det hette her Guds lampe, som da Johannes Døybarn sier, hygge Guds lamp som teker bort sin timesis. Han hette her altaret. Det her vi så Jesus. Jeg skal vise deg om man har lov til, vi så ikke han. Allan vegin í sjöknum. Hví tja, tui ég les og Jóni. Hvað var þetta ég les og Jóni í Hebreabræðum nú tjón? Tui tja er úmynd. Eða hverjum, svo les ég Kristus. Að hann fyrir inn og hann fyrir inn og hann ger þetta rauð. Það vil segja, þetta fyrsta popar allt þar sem við sötja, þetta mynd af Kristus. Og hvað hendur? Jú, þetta lampe. Nú má við sjóðan þetta fyrir að lesa. Einar fyrir að trætt, við burðum sjáum til lísta. Hver það verð som þeir skuldi gera? Jú, þeir skuldi, það er postjörnir, það er þeir fengur bóðum postjör, svo skuldi þeir taka og velja sér et lamp út. Tutsi þetta þeir, ha? Og þeir skuldi verið að lúta þess lamp. Og Johan, hann hálfum böndi, er hann hælir til þetta. Ha? Hann veit hvað það fyrir gang sér við lampun. Hversu varstu um et lamp lúta þess? Du má testa þeir, du má checka þeir út. Og man fyrir inn, og så ser man, det her hadde man vært gårdleg, hadde lampe her. Så teker man til lampe, og så seter man til viks. Og så hikker man etter døy, og man skulle trykja seg til at det her var lydalest. Hvor skulle det hette lampe i gamle som hette være lydalest? Tøy, det en elmynd, til oss som vil gjøre det, en elmynd. Ja, du fullkomna offre noen hele Guds lampe som teker bort sin heimsins. Amen. Halleluja. Lydalest. Hva betyr lydalest? Omgangfeil. Ja, men altså, gjør det nægge om vi teker et som sin trehalt, eller sin til blind, eller oppfrår. Det skal lukke som, det skal handle av en lukke av. Det skal lukke, jo, det skal brennes, eller det skal snestes. Og ikke farligt om teater. Jeg vil si at det skal ikke være helt farlig å ta fjermann og teke ned og
og vittar om och så matar man på en och så har du i alla versioner när man vill ha ett lutande slam. Man vill ha go gainer att hålla fram. Och hit, det har sett man det. Det tror man inte. Hetta var akkurat övrigt. Hetta var så där snar. Det är en lampa som skulle offras. Det skulle vara det bästa. Du är det mynt. Det är låts vid. Vi ser till att det är en av det rätt. Det är brev av nuttio och nuttio och tuttio. Du är det mynt. Det är en skutje av du som kommer skuld. Fantastiska skuld. Ska du lycka Arne färdig och koncentrera mig inte mer om att ha lampa här. Det är det som jag börjar vid. Fortell jag dig om. At evil it evil, kvart det her tabernaklet er. Lampe vil lagt her. Elter fall nyr. Even naturlig elter fall nyr. Og det her offer. Hva mynda det her? Hadde her som hadde mynda lampesolt. Det her mynda som lampesblå. Det ble smurt og hotten her. Lampesblå som ble uthelt. Det ble også nyr i alt det her. Men så kommer elteren. Till in mynden av eld i hela andans. Kan vi säga? Ja? Fantastiskt. Ja? Så fall av himlen. Nu såg jag vid tjående Apostelsson 2. Det är en eldren som fäller ner av himlen. Even naturliga elder som fäller ner. Och så har vi här ända i förgärden ett trea möblemang. Och det är, så vi tecknade på hända matan, till ett vatten och lätt. Det är ett vatten i erva och vatten i negra som det blev ofta tecknat på enda matan att det kunde renna liksom från erva och ner och renna som en jont. Och mynten är det händan här att det är en evnaturlig klätter som vatten rambor sig ur. Det blev kors och det här. Allt evnaturligt. Det är god som tjeven över ting. Vad sånt jag vet här? Blå, eld och vatten. Runt av dig är blå, eld och vatten. Det är förgärnan. Det är ingen annan mat att kunna komma in och i. Ja, jag ska förklara mig för att halvdje damer ner med löften. Hette runt av dig. Det är inte till att färra in era vägar. Ja, men ödlig vill jag släppa in här. För här inne, här har vi ett allar heiligaste. Här inne. Och här, jag ska visa dig om jag löter vad det är här inne. Här är det ödlig vill jag släppa. Ja? Och här är antalet ting som vi tar oss om nu. Och så säger du, ah ja, så är det kjöla, så är det kjöla utåsigt. Jo, det är så rävligt utåsigt. Du vet, det är antalet jag är här. Det är en dimension som är utanför bär hälsa som vi suttar vid. Och suttar bara i trymmen dimensionen, så har vi tog in att rädd. Men det är tutsi dimensioner, omkring 12. Det finns jag inte alltid. Och i hans dimension, här är det antalet ting. Vad gör gott? Han visar upp en elmenter. Av hans himmelska, hans antliga. Som han vill säga och några ting. Och han kallar och han säger, kom här. Kom in i det allra heiligaste. Och vad som händer med alla New Age. Och andra, era religioner och avgådadiskan. Så säger jag, nej vi tar ju inte hand om det. Vi tog mig själv in genom hata porsche här. Ja, amen. Ha? Amen. Och Jesus, han adresserar, han avtalar sig här och säger en kvar som röjner att komma upp är här vägar. Han kallar det för kvart, tjauar och rådsmän. Ja, det vill säga, du lägger inte lovliga, du just inte tingsna sådär som god atlat. Ja, och till domer, jag vet inte, hvis du just inte skrivit så finns det domer i. Ja, amen. Ber det til at være ære ved her? Ja, spyr bare djevel. Han ville reise seg opp. Han ville sette sitt hansette. Reise sitt hansette, gjøre seg innan høgsta lykka. Han fyrer sin dom. Det han kallar tjover og rådsmøl. Det han fyrer opp. Ære ved her. Amen. Det er, vi fyrer langere inn her. Det her er vi i liten stadvekt. Alt hadde jeg atgang til dette her. Alt falt ikke jeg atgang til. Till detta, men prästarna där hade ätgång in i halsdom. Det första möblemanget som vi mötte här i halsdomen då, där vi kallar fyra röjtjelses altar. Det här kommer röjtjels upp. Bönnar altar, vill det ägstna kalla fyra. Nu är vi tjata i hebrear bra. Och man säger bönnar hinna hejla av. Det här röjtjelses som det här lät tjata. Ja, till minnast. Minnast det här, omkilt att jag bara hoppar om, men om vi ska färra till förskrifter så vill jag inte livet i omvårds. Bara i grund av det. Okej? Men det här märker vi öron och öron är att prästen han kommer att färra in
Allt annað að hafa gjörst grundarlegi er blá eld og vatn. Til den lovlige maten. Man må fjære og bytja svina fyr inn i halvdjødommen i kjøkken blå eld og vatn. Vi kunne ikke legge noe nekva han dett av det. Det er Jesu blå. Det er eld til herre andans. Og vi skulle fjære inn på vattnet. Nei, på jeg lukker vi tog. Men det er en parster av grunnvallet. Det er parster av grunnvallet inn i denne halvdjødommen. Halvdjødommen som en mynd av Kristus. Som en mynd av at komme til hans herre på hans herre måte, men at halte av i hese feriene, og i hese, hva kallar det for en bygning? Det en bygningarprosess. Du ferien, du kjenner pilgrimsferien, eller pilgrims progress. Hva en progress? Det en framgång. Det en vøkstur, det en bygning. Du teker første stiget, og så teker du neste, og så teker du tredje. Så kører du fram etter i en bygningarprosess. Til Herren, han gjør det av Israels folk. Han ledde deg, frelste deg i Egyptalandet, men så får deg ut i øyemørsene. De får en affær, og de hilder å an, de opplevde ting, og de bygna oss, de blir mer og mer avdugge. Men utslutte vær, her var det noen som kommer til et mål. Kanans land, det her lovet jeg landet. Og vi sørger her at de akkurat på seg av maten. Skulle vi tenke, ja, det sørger det langt her. 1, 2, 3. Her det 3-bøyt i husen her. Det opplevde Øystedsvalk eisene da det ble leidt i Egyptalandet. Det ble frelst under blåen i Egyptaland. Men det ble leidt i øyemarsene. Men målet være det her. Lande. Det lover jeg lande. 1, 2, 3. Jesus sier om seg selv han gir ved samleisen og løyve av det her. Så lukkler det der i hjelpen. Takk og lov. Hette Røytjelses altare til jeg står i min her. Her som jeg har vidt. Vi kan godt gjøre regjene her. En god ljøsa stek. Han har tjej armer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tjej. Et mye kjefte. Vær vi her. Her var det ljøse lamper på. Og her fyllte presten olje av, og hadde her vært eldre som dette tidje som skulle lyse avdalt. Og så her som det, her har vi et bår. Asjånar brei la av her. La skoje brei. Altså at hitja svinnesbrei vi det, som ofta skallar fyrir og føreskån. Og hette er alt avmyndet til okk. Avmynden her inni her, hette her er bønarløyve til okk. Og bønarløyve som er løyga som mye kjeftig og i sin her. Toi, allar innast, her sluttja vidt at, ja, de vet hva det heter, ha? Den ørsten, det er faktisk 2 møblemang. Et. Hatt er et møbnevang, og hatt er et annet. Hatt er et låk, og man har ørskjene. Ja, alle er innast her, softmål ørskjen, eller vittnesporer ørskjen, som hun eisen eiter. Hun kommer inn på også sånne detaljer her. Hvor hun eiter vittnesporer ørsk her, og ikke softmål ørsk på en her. Og her var et låk, og nå er jeg bare tegnet vansjen her av kerubon, som var fester i det her låk. Hatt er vi kjørst av godt. Her hadde vi kåpar, det som er ute i forgeren nå, og her var det godt her inne. Forgeren var åpen. Hva er det også var i forgeren nå? Solarljøs. Ja. Om det er en av de kjørtesene til eneste, så var det solarljøs. Da du får inn her, så var det her under teltet, under kjaldet. Hette her er i grunden kjaldtabernakl. Du teker et telt. Og Herren, han sier så løsne her, jeg vil komme og tabernakle tjadik. Det er faktisk det året han bruker. Hvor sier du så løsne her, at tabernakle, som er sagt noe år, tog til det som året tabernakle betyr, ta mersje, at dvalja, at byggva, jeg vil være, jeg vil husast, jeg vil tabernakle tjadik, og det gjør han her. Men en gang til det blå eld og vatten. Øyla viktigt.
In die oei heer, hvem var det for ljós som der arbeidde vi i her? Hadde der vannet likt? Nei. Hadde der sola ljós? Nei, det hadde vært et kjalt. Så til å være ljós av ljós av stek. Og hva merker ljós av stek? Årgods. Årgods. Hette ljós av ljós av stek. Og jeg kom til å ta seg så langt i ljós av stek. Men det var bare til å ta en liten gymstein på sjøs. Hesten her, Ljósastærsen, han tjei armar. Og han var myndavur av blómum, knoppum og blö. Blómur, knoppar, blö, blómur, knoppar, blö. Detaljer, detaljer, detaljer. Og så nekva detaljer, så nekva detaljer er god mot å sija minst til å gjøre det akkurat som jeg vurste der på fjallene, Moses. Og du skal gjøre det akkurat så. Og veist du hva han sier? Han sier alt enn arbeidet til at minst til å gjøre det som jeg visste der, at vi har fyra ferner til sammen, sier han, gjør det akkurat så det som jeg visste der. Toi, det detaljene. Det alle disse små detaljene, og jeg kom til å si her, om man sier til neste år, og forklare om detaljer i tabernaklen. Men med den andre, blommer, knopper, blø. Hvor blommer, knopper, blø? Gossen jeg til sammen, at en sånn lekker gymstein dit. Åh! Hans menne og 93, hans menne i 22. Hvis du teker myskjefte, og alle blommer, knapper, blø som var og ørvenn, så får du 93 blommer, knapper, blø. Hvis du teker, og i prinsippet det samme, men minus myskjefte, så får du 22 hans menn. Nå kan du tære, hvis du tømmer det, ble jo på innholdsivet i bøybenen. Hvordan er det bøker i gamle testamentet? 93. Hvordan er det bøker i gamle testamentet? 22. Fullkommen mynd av årgods. Alt årgods sammenlagt sannlagt. Det tog vi her i gamle testamentet. Men parter av disse sannleggene som har en lovise. Fantastiske måte. Detaljer, detaljer. Det her rådgjøses altare her i Fimslø av det är en sammanblandning av evneskon. Åh, nej, det är mycket färre. Kör mig åker i här stan. Det är alltid att lycka täcka detaljer här där det är ingångt. In i det allra härligaste, ena fyrom året, det stora båtarleden. Här fyr huvudsprästen. Och där måtte binda band om öklandar av honom. Tog kväll nu visse god slåa nyer, visst det inte blev Jörsula som fyrskriva med här, så måtte han hala den här. Utan så viktigt var det. Så viktigt är det. Ja, amen. In till här från Örsken är. Kan sucha dit här? Oj, ska du göra en gröna? En gröna gras. Till sucha mynden av krossen. Amen, halleluja. Fullkommen mynd av Kristi krossen. Tog, ta er oj mynd. Ta loss vid här i Hebreabranon. Kapitel 9 från Örnden. Nutju og tutju, det hendan uimyndin av Kristus. Amen. Av hessum fullkomna ofrunum, hessum fullkomna eldunum, hessum fullkomna allt ljósunum, at det her sunnsbreið borði her, at det styrkjina vorunum, som við fóta, við etta at þau som gefur okkur eakomt. Men hefa við eakomt inni her, ja, tæ og í lampe bleið drýpe, så stendur det að forrengja. Hvað var það fyrir forreng som skrattnægi? Það Jesus stóði það var hattar. Hvað var hattar forrengja som skrattnægi? Halleluja, takk Jesus. Halleluja. Hvað gerir þið svo? Ég skal ekki koma inn um bata bænni og þetta skrattnægi faktisk svo. Ó, þig á. Lasse, erur þér, onkri erur þér. Ærgongten inn og hætta allar herrasta som han vujer okkon ein nutjan, nu sitter jeg i vujer, ja, ein nutjan og livande vi. Ja. Ha? Det holdt han seg. Det Jesus sjolvor. Og vi kunne faktisk vujer sin her sutja at hette her, hette fötsunner. Ja, ikke bare, man sier, møblemangene, og ikke bare minstig at vi, men vi kunne sutja her at han fyrir, at her det mjauver. Mian skulle du si at Mian her, og fødselen her. Ha? Og så mjauver her, så armer her. Det godt, ha? Og så høtte her. Halleluja.
Een fantastisch geloof, hè? Jezus, across on, zo je weet. Hoe je het is neer. En hij zegt in de eerste vraag dan, dat wij aan allen hart wegzaam op til hansara som er hötte Kristus. Amen. Fantastisk geloof. Ja, men hvordan skal jeg vekse? Altså, hvem skal det begynne? Begynne vi fortsatt? Til det klart. Så begynne vi inngångtene. Ja, men kan man ikke gjøre for andre? Det kan stå godt, men du vil kalle det kjøver og smør. Så til den skrive maten, det finnes en rettere mat jeg gjør det på, minst det suttet vi i tabernaklen til Moses. Bøvningen, er vi begynne og avhaltende grunn av liv akkurat av blå eld og vatten. I grunn av det her, vi kunne gjøre det kun flere skrifter på just det her. Problemet er klokken. Vi vil lykke til å ta byrjan. Vi får alltid til byrjan. Byrjanen eiter, jeg har gått den inn og gjennom her, for jeg behøver det. Jeg har nærkere en sjans å komme her til. Ha? 30 volt, 30 volt, 100 volt. Ha? Sol dårt, måne dårt, stjøtne dårt. Når jeg hemmer deg, når jeg gjør, når jeg roser deg. Jeg slår ikke bare tenke ut, bare for jeg forteller deg om minster. Dårt når jeg kommer. Ha? Dårt når jeg kommer. Stjøttendort, manadort, soldort. Det var ikke det som sier, det lukket mye. Åh, det er godt. Vi som har hørt det der, vi hver høyre det der. Så hoppet du, Jokon, til vi da har hørt, man sier, detaljene. Åh, hva ligger du ute, ja? Er ikke det jævlig godt? Oi, veldig godt. Fantastisk og flott. Men til å høre franskjøpner er det stedet om mønster og i bøvningene, eller framgångene og i gode. Progress. Pilgrims progress. Fantastisk av godt, ja? Skulle vi få en lampe? Hvor elsker vi Guds lamp? Det var bjerget jo. Det var det som frelste jo. Det var det som gav oss i hver mulighet til å komme en av veien her. Inn i helsedommen. Inn i det aller heiligeste. Det er Guds lamp og det er Guds blå. Lampsens blå som gjør det. Hvor er lamsens blå som tykker ikke er mye? Hvor var det ikke blå i andre nødvendig? Og noen foran så ikke jeg vet at det er torsten dikko unga blå. Hvor så lydig kan det være? Hvor så eimut kan det være? Ja, det fyller på en superskai kanskje. Blå i andre torsten dikko unga. Ja? Lampe, hva er det ombo at jeg? De som har flett korskjene, at lamp ombo er nekka som bare kjeve seg. Ja, som teger til at du røyder et lamp. Som teger til at du svema det. Hvor? Du tar om på hver ruttene. Du tar om på hver eimjøkleika. Du tar om på hver alt dette her som lampsens blå. Om på hver som vi kunne få til grøying. For synda sjukene. Hvem synda sjukene? Hun akkurat overholdt at du som lampsens blå om på hver. Jeg skal være min egne herre. Jeg skal, og man opprest. Og i måter god til det var det som syndet fattelig vi. Tøy frelsa i lampsens blå. Halleluja! Oh, let me be. Hva sier det den sangen er? O Lamb of God. Wash me in your precious blood. Till I am just a Lamb of God. Han vil at vi skulle få lampsnaturen i Jakob. Vi tar at vi kommer til lampsens blå. Amen. Detaljer. Og jeg må si at jeg ikke er her. Det er en det er fravik, og det er ikke lykke av. Lampsens blå. Ta i Jesus ble offret av Golgata. Så suttet vi tøtjent av det er han lykke som vi har sett til viks. Ja, det er tvei han stod frem her, fire farsierne og hovedprestene, og tar røgnene, tar prøvene av her i tempelen. Og kjøk noen tar deene her, frem og undan påsken, hette jeg sånn at du leser i evangelien, så blir han avprøvet akkurat på samme måte som dette lampe som skulle legges på kåperaltere og blive offret som den fullkomne mynten. Ja? Og så sier du, ja, men det passer jo ikke ordentlig til. Jesus ble jo ikke offret av påsken. Ja? Det måtte skumte seg å få at de her,
oppreisere mannen som de kallar Jesus. Det är som kjørte forvirring i alt deres religiøse system. De måtte skunda seg å få han av venen. Tui at borsken er norskast. Det som det Åh, det kjeldt at mynden ikke passer ordentligt. Det nu veldig ordentlig godt hvis han akkurat som døg av borsken. Det var jo det som hendte. Det var jo lampen som blev drypig av borsken. Det som det Det var, nei, det jo ganske ikke, ganske, det akkurat som tatt i jål, så hukser vi, fjås, hva romantisk, nei, fjås stinker. Og så det nekva mynter som vi hukser, og det nei, du skal fjære ut detaljer. Vet du hva? Ta i ui, alt hus Israels skulle fjære til Jerusalem, av påskon, Ta skulle det här, som att välja sig för ett lamp ut, tog inte att det är att hitta efter dig. Så skulle det här ta och binda band om halsen och föra lejande vitt dig nyan till Jerusalem. Gå så nek lamp. Nog så nek. Visst du behöver antal dig, och det är typiskt fyra kvarje tutsche folk, så heter det ett lamp. Det passar sig nog så väl till gå så nek man äter. Men det här var som sier som det är gjort. Den kikken som det gjør der, ett lamp for hverje tusen folk. Nei, for hverje tusen folk. Hvis du så får det telle etter, etter 100.000 lamp. Og meir, så hadde man sagt, det øktes jo så kvar som ubegrønn hadde i Israel øktes. Og så gjør det der system, gosse kulte, hese prestene som skulle gjøre tjenest i tabernaklen, hvordan skulle de klare å på en dag at offre 100.000 lamp, eller 120.000, eller 130.000 lamp, er nok sånn jeg. Du heter just et system. Systemet eiter at galerne ordner og syne ting deg fyr. Det var kattelig bøkene fyr tilreinger der. Det var nægget også en tilreinger der. Vet du hva det nægget? Ja. Jötarna själva, tar hittar de sig själva när de var inte fullare, så tar skulle släppa till det påskon. Men tar bulja, tar att de bulja bikta frällen här. Här norra fyra. Jesus var så först. Han var galileer. Så det var faktiskt där en fyra. Att tar slopp på, tar dikt upp bara liksom allt en där efterrätter. Kan vi se att ta i jötan i Jerusalem där får in någon sån affär ordna sjukta påskon så ordna ta i galileerna ta skulle ju sjunga den gatan med en oman till Jerusalem och påskorna så ordna ta i sjukta och tog ut här åt och påskalampe till regnar dig och inte anshåll om påskon intressant detaljer men sjunga vi tänker bara när vi får detaljer fram Og det som hender til han, ta i ui Jesus blir offret. Ta byrja vi til han, hette lampe fyrir jötanar, daltande fyrir jötanar. Vær det så lesen her, et lamp, det tok og et lamp symbolsk, daltande fyrir alla tjóna, og tar bunt og et lamp ui et av sin hotnum og i konferansan. Nu, tria tøyma, klokka nutsi om morgenen. Og så, og det var sett opp i system, det var sett opp, så leste jeg, og så boi jeg av folk, og så hukte de, og vet du hva? Akkurat samståndes ble Jesus krossfester. Ja? Han ble krossfester enn den her tilreinger dagen, i samband vi, ja, da ble han bonden til krossen. Og klokken tru om dagen, nemlig nødgjende tøyma, de vet at tøyma begynner klokken 6 om morgenen, og tryg i tøyme, og satt i tøyme, og blant han tryg i tinnutjende tøyme. Da blir han krossfester. Det hendte faktisk til han, detaljer. Akkurat mye Jesus opplever dette her. Han blir krossfester, da stender alt av lampen, bonte til kopper alt der. Og så blir det han, nutjende tøyme, blir det drype, og alt der nå. Akkurat samståndes hender Hette her, medan dette hender inni ui stjernen, nemlig inni tempelen. Jeg skal ikke komme inn på månen med tempelet og tabernaklet, men det prinsippet er omvendt. Det er bare, tempelet er bare større, ja.
akkurat að sjá hvað hendur óttan fyrir Týrland. Þessi meðurinn sem frá 19. tóma, frá 3. tóma til 19. tóma, hongur á krossanum. Elmyndin er svo... Hvað var þetta ég byrjaði við að segja? Að spyrja góð, hefur þú planlagt þetta allt? Hefur þú allar það frá fyrndinni af að það skulle vera svo? Já. Yeah. Og það passar svo perfekt. Ja, men altså, jeg blev jo krossfester om det. Jeg oplevede i min stink med løve. Helt og planlagt det her. Det kan svære sig også. Herren, han atler noen ting. For jeg får rasult at gengå i oppfylling. Det er så fantastisk mynd av oss der. Vi kan komme inn på mer detaljer om tidligere enn det. Hva ligger du i, men... Lykke en av detaljer, tror jeg. Tvæi og hætti hér lampa skulde leggjast og allt þar eðla tvæi það skulde. Það stendur til að það skulde brennast eðla stætjast, hvis þú fyrir aftur til það upprúnað í postjunar, svo leist það að það skulde eða það, men það mátti stætjast vel. Það skulde ekki rátt verið og að þau går og gall og allt þetta er, þú kan lesa alla þessu detaljina sjálf, men það aftur ein frásögn, Tja jötun, og hvordan det gjørte for å få dette lytte krovet av disse lampene er at vi har ordentlig stokt. Til som jeg har flett, til tja det videre til, så kører man brinken opp, og så ofte slær meg for å få dette gjøre. Her et problem, og til tja, jeg drømmer meg inn og alt, til jeg lukker som henger sammen, og så, og til jeg blir bare rundt da. Hvordan først du, til at du skal heilsteige, så hvordan først du alle detaljene Hvordan fyrst du hittan alla henni nomi og sjá det flettum alla upp. Vær skal det gjørt då? Það settu eitt sprit i middelen. Það brettu det upp. Og så settu det eitt sprit i middelen rivjabæn. Middelen brinkkassan og hessinni lampunum. Og fyrir að få det ordentligt sprett upp, så settu det, haldið tingene ufast. Så settu det eitt sprit av tvært upp og nýr. Så hetta lampi heyja eitt sprit på tvørs og eitt på langs. Fyrir að tryggja sér til að það blei gjort ordentligt. Tryggja við krossin. Tryggja við enn einar fyrir, ikkje bara krossin og í öllum minstrunum, men nýjir við detaljinar. Tryggja við, gossi hetta lampi, hetta lampi gods kundi vera ein fullkomin elmynd. Við kundi gott njúferi aftur og lýsir í brevra á nutju fyrir að fá nekka detaljir. Åh, er det det du mener vi? Åh, er det det du atler jeg viser okken? Atler mine kjøkken. Er det hos Kristus? Leier okken. Han leier okken til søgn. Han hos en utrettig armer fra fræren. Han i grunden god sjalver og i oppenbering av formen. Ja, men herre, da du atler alt det her, Så burde du haft verið sindi mara miskunnsjámar. Så burde du haft gjørst að sindi mara svoleiðs nær að öllan að búinna og allt þetta er það allt allega út her? Ég þetta sett handan spórinn sinna okkur þau. Það gera mann okkur þá er mann ég her, herri. Þá er mann ytlið við góð. Hvað skal góð sýr? Hann sýr þetta hér. Ég kom sjálfur og trætti inn og hennan planen og tætti Hvart slæg som jeg sjálfur hef i alla, fra fyrndin i av, i dætst av mig. Amen. Det það som krossurinn ombúar. Så han ikke fjart bortur og leggir snildar, órænar planer. Han trakkar sjálfur, han openberar sig sjálfan. Han trakkar sjálfur inn og hessa skampana som han sjálfur hefur gjort. Jesus Guds sonur, som God sjálfur og í oppenberingar formi, hann ljómi dórdar hans herra, hann úmynd veru hans herra. Og svo þessna kemur hann og trakkar inn og blífur halda lampi. Myndu í gamla testamenti og í tötsli gjörst og Golgata. Frelst, hættu frelsa fyrir okkur tíð. Amen? Amen. Halleluja! Alltaf var bara detaljir. Men jag låter så rädd när jag var ung. Det må vi bara täcka så kvart. Men vanligt jag hade finnit hos er omkring mynd av hos den här tabernaklen. Templet till er attra en vujare förring av just till Shama. Det är akkurat att Shama uppbyggnaden av blåeld och vatten i folkärnan in och i halsdagen in i det allra härligaste. Det är grunden bara
verder en sturen u komen. Zonder een vijand worden we iets verder in de wat heren. Amen. Amen. Tack Jesus. Herre, vi prøyser deg for mynden av Herre Jesus. Så fort kom det mynden som du gjør, Herre. Og uten noen året. Vi takker for det, Herre, at vi kunne fære å lese gamle testamentet. Vi kunne nå fære å lese tre Mosebok, Herre. Om detaljer, Herre Jesus. Alt du som du sier i tabernaklen, Herre. Og vi søtter Kristus. Vi søtter etter fullkomne landgods som gjør seg selv, som bold. Vi synder okkar, Herre. Åpna deg og eie hjertet okkar, at vi skiljer vannene, Herre, som du kattler på tiden av bryr om. Og i Jesu navn. Amen. Halleluja.